Halleluja! Jeg har et godt budskap til deg i dag. Vet du hva det er? Jo, dagens ord. Guds ord til deg står fast til evig tid. Det Gud har lovt deg, det Gud har talt spesielt til deg, det kan du stole på. Det han har kalt deg til, det han har framtidsplaner for deg, han forandrer seg ikke. Det gjelder da du og jeg står fast på det, og på Guds ord og løfter. Så vil Guds ord til oss, Guds løfter til oss, så vil Guds tiltale til oss stå fast til det skjer alt sammen. Amen. Jo, jeg har et ord altså fra Jesaja 55,10-11, spesielt i dag, og det er altså: for som regnet kommer ned, og snøen kommer fra himmelen, og ikke vender tilbake dit, men vanner jorden, og får den til å spire og skyte knopp, så den gir såkorn til sommeren, og brød til den som spiser. Slik skal mitt ord være, det som går ut av min munn. Det vender ikke tomt tilbake til meg, men utfører det jeg har velbehag i, og det skal lykkes i det jeg sender det til. Hallo? Jeg må jo snakke litt ut fra min erfaring, da. Hva Gud har talt til meg, og det han har kalt meg til. La meg si det sånn at noen ganger så jeg synes at det har vært veldig, altså enkelte av de tingene Gud har kalt meg til, har skjedd veldig fort, og uten videre nesten. Forunderlig. Og så plutselig så er det et eller annet som ikke blir oppfylt. Det går år og år og år og år, og det dryger liksom. Og Gud har gjentatt gang på gang at det skal skje. Og spesielt så har jeg dette bibelverset her altså. Disse to versene har jeg fått kanskje hundrevis av ganger. Og jeg ble igjen minnet på det i dag. Og da fikk jeg beskjed om å dele det med deg og gi det videre til deg som ser og hører på dette programmet. La meg bare gjenta det. For som regnet kommer ned, og snøen kommer fra himmelen, og ikke vender tilbake dit, men vanner jorden og får den til å spire og skyte knopp, så den gir såkorn til sommeren og brød til den som spiser. Slik skal mitt ord være, det som går ut fra min munn. Legg merke til det. Altså det som Gud har talt med sin munn til deg. Det holder ikke bare å ha det her i boka. Skjønner du? At du har lest det kanskje, eller hørt om dette Guds ord og dette løftet. Men det må være noe som han har talt spesielt til deg, da. Åpenbart for deg. Du har kanskje, det ble så godt for meg, sier noen, ikke sant? Det er jo forskjellige måter å uttrykke dette på. Men på gresk heter det fanero eller noe sånt. Det betyr å dra sløret til side. Dra gardina til side, og så plutselig så ser du det som det egentlig er. Det går rett inn. Det går inn i din ånd, inn i ditt hjerte, og så etterlater det seg spor der inne. Paulus snakker om at dere er Kristi brev, kjent og lest av alle, et av mine favorittbibelsteder. Og hva som skjer da? Jo, det er skrevet, vet du, altså vi som brev da, er ikke skrevet på steintavler, det vil si på lovtavlene. Nei, men Guds ord er skrevet med ildskrift, med den hellige ånds ild, på hjertes kjøtttavler. Så det Gud har skrevet inn i din ånd, og som har blitt en del av deg. Hallo? Det er det vi snakker om her nå. Gud, sånn som Gud talte for eksempel til David, kong David da, som du finner jo i historien i første av hans Samuels bok og så videre, så ser du at han ble som antageligvis 17 år gammel eller noe sånt. Så talte Gud til ham gjennom profeten Samuel, og så ble han da salvet, altså, eller smurt som dette på svensk. Han ble salvet, eller Guds ånd kom over ham, skjønner du, sammen med de ordene som profeten talte. Så ble det da skrevet inn på hans hjerte, og så gikk det mange år før det ble oppfylt. I mellomtiden så måtte David bare stå fast på løftene, skjønner du? Og så etter hvert så fikk han det oppfylt. Sånn er det med Guds ord. Det er kraftig og mektig. Det evner å gjennomføre og virke det det nevner, står det. Det ordet sier, det er det det utretter. Ok? For Guds ord er levende og virkekraftig. Det er ikke som menneskeord som bare liksom du hører inn i det ene øret ut av det andre. Nei, Guds ord, det går inn. Eller han kan la det gå inn med sin ånd og sette seg fast i ditt hjerte. Har du aldri, jeg skal si deg en ting, veldig enkelt. Hvis du aldri har opplevd at et Guds ord har blitt åpenbart for deg, som jeg prøver å beskrive det nå, så er du, eller har du aldri vært noen kristen. Fordi det er Guds ord som lever og blir. Det står et sted i et av Peterbrevene, tror jeg, at det er ved Guds sæd. Altså at vi er gjenfødt ved Guds sæd. Hva er det for noe? Guds ord. Skjønner du? Sammen med Guds ånd, da. Amen. Så Guds ord og Guds ånd virker sammen i vårt indre og lar oss bli født på ny. Gjør oss til nye skapninger. Hallo? Du er ikke noe kristen, skjønner du. Du blir ikke noe kristen ved at noen øser litt vann over hodet på deg. Eller ved at du, la oss si, du skulle bli døpt som voksen. Heller ikke det hjelper noe. Du blir ikke en kristen ved å si abrakadabra. Eller jeg tror, derfor så taler jeg. Skjønner du? Du blir egentlig ikke en kristen ved bekjennelsen heller. Ikke sant? Jeg tror på deg, Jesus. Jeg tror at du er levende, korsfestet, død og oppstanden. Du kan ta den nikenske, eller hva den heter for disse trosbekjennelsene, og tale den ut. Du blir ikke frelst ved det. Men du kan bli frelst ved det. Men ikke nødvendigvis. Men du blir frelst hvis det du sier har gått opp for deg i ditt hjerte. Du blir skrevet inn på hjertets kjøttavler. Dette her kunne jo selvfølgelig da kjøre timesvis med bibelstudier på dette her. Men du får studere skriften hvis du ikke skjønner hva jeg snakker om, eller du ikke er enig. Men det er Guds ord, altså, som virker i oss, det det nevner. Og det rare er jo at du kan se på et eksempel med Abraham. Det er ikke han jeg stort sett skal snakke om nå, men hvis vi raskt tar en titt på 1. Mosebok kapittel 15, så står det at Abraham ble gjort rettferdig ved tro. Han var alle troende svar. Han var den første. Kapittel 15, vers 6. Der står det. Vi tar fra vers 5. Så tok han med, altså Herren tok Abraham med utenfor og sa: «Se nå opp mot himmelen og tell stjernene, om du klarer å telle dem.» Så sa han til ham: «Slik skal din slekt bli.» Abraham, han hadde jo ikke fått noe barn. Han ble ganske gammel, ikke sant? Han ble 100 år før han fikk noen barn. Så sa han til ham: «Slik skal din slekt bli.» Og han trodde på Herren, og han regnet ham det til rettferdighet. Abraham ble regnet som rettferdig på grunn av at han trodde på det Gud sa til ham. Han trodde at han skulle bli mange folks far. Han trodde at selv om han var da blitt 99 år, sånn som han var blitt her, så skulle han bli pappa, enn han ikke kunne det lenger. Naturlig sett. Han var blitt for gammel. Skjønner du, så han har regnet ut en av tjenerne hans skulle bli arvtaker. Nei da, sa Herren. En av dine du skal få en etterkommer som er rett, som går ut fra din lend. Altså fra ditt liv, da, for å si det sånn. En vanlig befruktning. Det vil si, det skjedde jo noe overnaturlig med det, da. For både Abraham og Sara må jo ha blitt forynget på en eller annen måte. Eller må ha skjedd et eller annet med dem, så det gjorde at de likevel kunne få barn. Amen. Så da ser du, Guds ord står fast til evig tid i himmelen. Gud hadde talt til Abraham at han skulle bli, han fikk jo dette nye navnet, Abram heter han. Det betyr fyrste, nei, jeg husker ikke ordentlig hva det betyr. Men Abraham, da han fikk forandret navn, det betyr mange folks far. Hallo? Og det var jo veldig rart da hver gang Sara ropte på Abraham, så ropte hun mange folks far. Så alle naboene kunne høre det, ikke sant? Og de har jo ikke noen barn. Men hun sto fast, de sto fast på den gode bekjennelsen. Hallo? De sto fast på Guds ord og løfte, men så innimellom så svikta det. Og så etter hvert så mistet de tålmodighet, men så kom Herren og gjenopplivet troen igjen. Og til slutt så fikk han høre at fordi han trodde da, i en helt umulig situasjon, så ble han regnet som rettferdig. Altså han ble på en måte frelst da, eller han ble i hvert fall tilgitt sine synder. Skjønner du? På en lignende måte som vi blir frelst i vår tid. Ved tro. Han trodde. Abraham trodde på Gud. Skjønner du? Han hadde tillit altså til Gud. Grunnleggende sett. Selv om han ikke liksom, i det han trodde på sånn helt konkret var, hadde noe sånn tilsynelatende med frelsen å gjøre. Nei, det hadde noe med Guds allmakt å gjøre. At Guds makt til å oppfylle sine løfter. Amen. Så vi er ikke redde, vet du, fordi om det dryger litt annet. Og sånn har jeg altså vært med meg i mitt liv, så jeg kan vende tilbake til meg som eksempel. Så, ja, da jeg var ganske ny på veien, bare noen få år, det hadde vært frelst, så opplevde jeg at Gud begynte å tale til meg om et kall jeg hadde over mitt liv. Altså, det skulle skje en del sterke ting i mitt liv og tjeneste. Og ja, det begynte å skje en del ting. Jeg ble plutselig, vet du, ganske ung kristen. Så ble jeg liksom invitert nærmest til å bli leder av en ny radio, kristen radiostasjon. Det var den gangen i radioens pionertid i Oslo. Og du vet at det var sterke ting vi fikk oppleve. Vi ba med opp til 17 personer til frelse på en sånn der våkenatt, som vi kalte det. Natten mellom søndag og mandag. Vi ba med opp til 17 stykker på en sånn nattsending, skjønner du? Og så hadde vi dåp da cirka en gang i måneden, og da var det også sånn at i et av tilfellene døpte vi 17 personer, jeg tror det var oppe ved sånn Sognsvann, jeg var ikke med på den dåpen, det var så mye som skjedde, jeg klarte ikke å få med alt. Men ikke sant, jeg hadde cirka 100 personer som jobbet under meg da, som jeg hadde ansvaret for, skjønner du? Så jeg synes det var veldig sterkt å få oppleve. Jeg var jo bare en amatør. Skjønner du? Jeg var glad i Jesus, men jeg hadde ikke peiling på det du drev på med. Vi skjønte ikke hva vi opplevde. Skjønner du? Og så tror du liksom at nå venter det neste skritt liksom. Nå skal du oppleve alle de andre tingene Gud har tatt til deg. Men det har dryget altså. Men så liksom nå ser det ut som det begynner å nærme seg. Har jeg opplevd nå i det siste. Så hvor lenge har jeg ventet da? Altså på neste skritt har det skjedd noen sånne småting underveis. Liten sånn forfremmelse kanskje, noen ganger. Men veldig mye har stått stille. Men så har altså jeg opplevd at fra jeg ble frelst sånn cirka 1976 var det vel. Så, altså, det er jo 24 år bare frem til år 2000, og så 37 år siden. Jeg håper ikke Harald er feil i farten. Jo, så Harald, du har jo vært frelst en god del år nå. 37 år siden du ble frelst, og det er jo, og det er kanskje 30, i hvert fall over 30 år siden jeg begynte å skjønne hva jeg var kalt til. Og du kan si at, ja, jeg vet ikke hvor mye eller lite, men i hvert fall det er en del da, som har skjedd. Kanskje forholdsvis lite. Og så husker jeg, for du skjønner at da jeg var, ja, jeg jobbet da en periode i noe som heter Statens forurensningstilsyn. Ja, noen av mine gamle kolleger kanskje er der fremdeles. Men i hvert fall, der ble jeg kjent med en annen kristen som jobbet en kort periode. Og den unge mannen, han kjente et par damer som jeg traff da i et tilfelle. Det var et engangstilfelle hvor disse to damene og han og jeg, vi var jo forholdsvis unge kristne alle sammen, og vi satt og snakket sammen en gang, og så kom det opp dette her med hva vi var kalt til, hva vi trodde Gud hadde kalt oss til å gjøre. Og da husker jeg tenkte, hallo, merkeliget. De andre her sitter og snakker om at de alle sammen mente de var kalt til, hadde noe med teater å gjøre, eller filmproduksjon, og skuespill, jeg tror kanskje en av dem skulle være skuespiller, og en skulle danse ballett eller hva det var. Så alle de der hadde noe med film eller teater å gjøre. Det var det det var kalt til. Og så husker jeg satt og tenkte det, ventet på at det ble min tur da. Så satt jeg og tenkte, og til slutt så måtte jeg si, ja, jeg er ikke kalt til noe av det dere snakker om, sier jeg. Men jeg er kalt til å administrere alt det dere driver opp på med. Jeg skal liksom være en sånn administrator som kikker på alt det der, uten at jeg går inn i hver enkelt ting så veldig nøye. Og vel, jeg har jo aldri, jeg holdt på å komme med i noen sånne skoleteatergreier, da jeg gikk på det som heter gymnaset den gangen, videregående. Ja, jeg synes det ble litt kjedelig, for at jeg måtte vente lenge på at jeg skulle liksom, at rollen min, at jeg begynte å øve på den da. For jeg skulle liksom være den store helten i det stykket der, en eller annen grunn. Men siden jeg da begynte å skulke øvelsene, fordi at jeg synes det ble for kjedelig, det tok for lang tid, så plutselig kom det inn en annen ung kar, som sikkert var mye mer egnet. Han var jo en pen, kjekk ung mann, så han passet sikkert godt til den rollen. Jeg ble ikke lei meg i det hele tatt, men det hadde vært fint kanskje å fått med seg den erfaringen altså, som jeg opplevde den gangen. Og blitt litt kjent med noen folk i teaterbransjen, for det var en senere ganske godt kjent teaterregissør, som var regissør for denne lille gjengen som drev med skoleteater. Ok, men i alle fall, ja, hvor blir det av det sporet? Jo, nå i det siste så har jeg liksom opplevd at jeg truffet på enkelte personer sånn opp gjennom årene, og spesielt nå i det siste så traff jeg på en ung dame som filmutdannet i England, kristen dame, selvfølgelig, ikke sant? Og så hun var jo veldig interessert i film og sånn, og så tenkte jeg, kanskje jeg skulle ha litt mer med henne å gjøre. Kanskje vi skulle prøve å begynne å jobbe litt sammen, eller noe sånt, tenkte jeg. For at jeg var jo kalt til å drive med film, jeg også, og teater og sånt. Og så spurte jeg herren, og da natta etter, vet du, så talte herren til meg, start nettverk. Så det driver jeg på med nå da. Så jeg har liksom opplevd at dette er en sånn sped begynnelse, for å komme litt inn i noen av de tingene som Gud har talt til meg om. Hallo? Ja, men altså, jeg må jo være trofast da, mot det han har kalt meg til. Skjønner du? Jeg må høre på han, jeg må lyde hans ord, og så følge hans befalinger, og så må jeg holde orden på livet mitt. Og så, du vet at, du får jo følelsen av, Harald, siden det har tatt så lang tid, så hvem synes skyld er det? Ja, det er i hvert fall, jeg vil jo tro det, at det er mest meg. Jeg husker jeg ble litt kjent med en eldre dame for noen år siden, og hun var litt sykelig. Hun var veldig gammel, hun var cirka 90 år gammel, så hun var ganske skrøpelig. Og hun sa da, du og ja, han var, hvis dere hadde kommet inn i salvelsen og tjenesten deres sterkere, så hadde jeg vært frisk, liksom. Var noe av det hun sa. Så... Hallo, jeg vet ikke, kanskje det er min skyld. Det var rart å høre det hun sa den gangen. Men jeg mener, Gud har bruk for deg, altså. Gud har bruk for deg, unge mann, unge dame. Gi ikke så lett opp. La deg ikke bli skuffet. Se på meg. Jeg har ikke gitt opp etter alle de årene. Moses ga heller ikke opp. David ga ikke opp. Du skjønner, kanskje størrelsen på kallet deres. Det var så viktig det de holdt på med, at det var jo sikkert de måtte modnes veldig lenge da. Skjønner du? Og behandles gjennom kverne, gå gjennom kjøttkverna, som noen pleier å si. Skjønner du? Så Moses, når han hadde gått gjennom kjøttkverna i 40 år, hos sin svigerfar i Midian, så sier Gud om han etterpå, vet du, for søsteren hans klaget over han, og liksom, ja, for vi er ikke mer profet du enn oss andre, liksom. Jo, så sier Herren, ja, jo da, Moses, han er den saktmodigste, vil si den mest ydmyke mann på jorda. Jo, for Gud hadde jo drevet på veldig lenge, men. Så hvis du dryger litt med deg også, så kanskje det kommer at Gud må jobbe litt med kjøttet ditt, og kanskje det er noen andre også, som Herren må jobbe med å legge til rette ting. Skjønner du? Så kommer liksom den store bølgen. Hallo, det kommer en bølge, kanskje bokstavlig talt, men det kommer en voldsom vekkelse, som mange har profetert om. Skjønner du? Både kjente og ukjente profeter og forkynnere og apostler og hva de kaller seg alle sammen. Så da må jeg si straks takk for meg. Husk det at Guds ord til deg, det står fast. Amen. Så stå fast på det du også.